Men blir det rart for deg nå når du ikke skal være på TV lenger? Jeg vet jo ikke. Jeg har aldri prøvd det. Jeg blir jo nesten 17 år. Ja. Du går jo inn i en vanlig sivil jobb, egentlig. Ja, jeg skal stå opp, møte til utgangspunktet klokka 8 om morgenen. Mm. Det har jeg jo nesten aldri gjort. Nå har jeg hatt et år på meg å forberede meg på at jeg slutter med TV 2. Ja. Skal begynne i en nytt, vanlig jobb. Fær om morgenen. Kom hjem til Anita, spis mat, håper å si nesten hver dag i femtida, og kanskje gå en tur eller gå og trene i lag, eller altså gjør. Men det som blir mest spesielt er nok fredag klokka 4. At da trenger jeg ikke å være noen plasser før jeg skal være hjemme på mandag. Så du har lite fritid for tiden, Mini? Du, jeg har jo for så vidt ok med fritid, men dessverre ikke på tidspunkt som Anita har fri. Vi gleder oss veldig til å få starta, skal vi si, på nytt etter å ha hatt hytte ved sjøen i 17 år, så flytter vi opp på fjellet på Oppdal. Mm-hmm. Jeg skal gå på langrennsski, gå turer i fjellet, gå trekanten opp i fjellet der som er en kjent fjellrute over i 2-3 dager. Er det. Mm-hmm. Så det kommer til å bli en god tid, og søndags ettermiddag sitt fortsatt oppe i fjellet i stolen og se på fotball ekstra eller hva det er for noe på TV, og se fotball på TV og kjøre hjem etterpå. Så du er fortsatt ikke lei fotballen?